jobb en god stund, som han nå er pensjonert fra, men har så greit sagt seg villig til å forklare oss hva det går ut på, og det er nemlig det å spille data som en jobb. Og da tenkte jeg først vi kunne begynne med å vise et par klipp, og så tar Kristoffer, a.k.a. Så vant Targa sammen med et par andre en ganske prestigefylt turnering som heter Nation Wars. Da som representant for, for Norge. Vi ser litt vinningsøyeblikket, og så skal dere se litt på hva type publikum og arrangement dette er. Se om det fungerer. Vi hadde lyd. D'ailleurs, petit pronostud sur pronostic sur les réseaux sociaux. Alors pourquoi pas les réseaux sociaux, s'il y a des tweets à faire passer en régime, n'hésitez pas. Oula, les oula par contre, oula. On verra les tweets après. Ah, ça va retirer du drone. Ah, pour l'instant, ça défend pas mal de la part de Snut. Il minimise les fers, les renforts qui arrivent, les banshees majeurs qui essayent de maximiser cette Oh, Snut ici qui fait le DPS ici avec ça. Så var det ikke Targa som vant akkurat her da, men det er jo en lag effort, så er det en del av vinnerlaget. Så selvfølgelig like mye vi din seier, selv om akkurat det vinner øyeblikket ikke er du som satt i stolen. Men jeg tenkte vi kunne se litt på det som jeg føler kjennetegner Targa som e-sportsutøver, og det er den litt mer frittale enn den sånn innesluttede idrettsutøveren som alltid gir all ære til sin motstander, sånn som veldig norsk greie, som de kjempet veldig tappert og sånt. Kristoffer er heldigvis litt mer outspoken enn som så. Piqué avec lui, grâce à votre soutien, grâce à vous. So, I have another question. Did you expect Jim Rising to be that good? Tricky question. Do you want my honest opinion? Yes, always. He was really lucky. Maybe he was lucky, they played really, really, really well. I was very... Der kom en diplomatisk rett etterpå. Så det var det som gjorde det. Det var litt kjekt å følge med når Targa spilte da. For det var alltid sjansen for litt mer drama i kulissene. Og etterpå på Twitter, selvfølgelig. Ok, da tror jeg egentlig vi må huske å unmute mikrofonen din. Det tror jeg allerede jeg har gjort, ja. Sånn, og så gjør vi sånn. Tror vi skal være i gang. Nei. Der? Ja. Ja, vær så god. Yes, som jeg nevnte så er navnet mitt Kristoffer Martinsen. Hovedsakelig det jeg skal snakke om i dag er e-sport. Jeg skal snakke om hva e-sport er. For mange av dere så kan det være at dere har hørt det. Det er en del litt yngre folk her inne. Jeg antar at de fleste av de som sikkert er her inne fra skolen er interessert i data. Mest sannsynlig interessert i spill.
sikkert litt over gjennomsnittlig interessant i spill, og så antar jeg også at de fleste av studentene har sikkert hørt om e-sport i en eller annen form. Enten av noen gode norske spillere, eller så følger de med virkelig mye. Det er jo allerede noen som har kommet til å hilse på meg, så... For de litt eldre, så kan kanskje dette være en helt ny ting, men... VG har skrevet en god del om de siste få årene. Dagbladet har skrevet litt om det. TV2 har vist, NRK har vist ting. Så media har prøvd å gjøre en innsats for å komme seg inn på det. Skal jeg snakke litt om hvor stort e-sport er? Den filmen som vi viste i sted, viser det sånn halvveis. Jeg husker ikke hvor mange som var inne i publikum der, men 1000-2000, noe sånt. Fullsatt teaterlignende sal i Paris. Skal jeg også fortelle litt om hvordan jeg startet med e-sport? Jeg er jo litt eldre enn studentene her, så jeg kom på en måte inn i e-sport før det ble så populært som det er nå. Og så skal jeg også snakke litt om hva StarCraft er. StarCraft er det spillet som jeg har blitt litt kjent igjennom. Jeg har tjent litt penger på det, og jeg har fått reise rundt omkring i verden og oppleve masse kule ting. Og det er jo også derfor jeg står her i dag. E-sport er en samlebetegnelse for alle spill som konkurreres i. Vi snakker om 4-5 store spill. StarCraft 2, som jeg har holdt på med, Dota 2, League of Legends, Counter-Strike. De tre siste er lagspill, der det er 5 mot 5. Counter-Strike er et skytespill, League of Legends og Dota 2 er at det er 5 helter mot 5 helter, hver på laget sitt styrer en helt. Og så er det selvfølgelig litt vanskeligere enn det. Det er enorme premier innen e-sport nå. Og etter hvert, i løpet av disse årene, så er det bare flere og flere millioner av mennesker som følger med på. Jeg har gjort en liten tabbe, for jeg burde jo selvfølgelig hatt noen tall på hvor mange millioner, for det var nettopp en liten artikkel i New York Times eller noe sånt, om hvor stort de estimerer e-sport er, med tanke på... hvor mye penger som er inn i det, og hvor mange folk som ser på. For store premier skal jeg nevne at The International, som var en Dota-turnering som var for et par måneder siden, hadde en premiepott på 18 millioner dollar. Og så kan dere tenke at det er kanskje en eller annen rik tulling som hadde investert og kastet vekk pengene sine. Stemmer ikke. Alt, så å si alt unnom 1 million dollar er crowdfunded av seere som har lagt inn 5 dollar hver, og så har de fått litt in-game items tilbake for den investeringen. Og i tillegg så har de jo fått opp premiepotten, som er kult for det miljøet. Der er flere store streaming-sider som e-sport blir sett på. Før så var målet for e-sport å komme på TV, men som de fleste allerede vet nå, TV som medium gjør det ikke så bra lenger. Og drømmen om å komme seg på TV er for lengst død. Ingen som russer om å være på TV2, for eksempel. For oss så er Twitch og Asubu og YouTube store streaming-sider. Jeg kan sette opp min personlige stream for et par hundre stykker som ser på. Der er spillere som kan sette opp sin personlige stream og få et par hundre tusen stykker som ser på. I tillegg så har vi mulighet til å tjene penger på de sidene. Vi kan vise reklamer som vi trykker på en knapp, show ads. Ellers kan vi reklamere for ting selv. Det er ikke alt som vi er lov for å reklamere for, men sånn cirka, så å si alt kan vi egentlig. Det er mange personer som lever av å streame ting på Twitch og på andre streaming-sider, samt å laste opp filmer og sånt på YouTube. Det er en veldig stor industri og blir bare større og større. Jeg har lyst til å vise et bilde, jeg vet ikke hvor bra dere ser det, men dette var en av de første skikkelige turneringene som prøvde å fylle en svær stadion, og det klarte de. Det var i Polen, Katowice, som de fleste kjenner kanskje en Intel. Det er på en måte et turneringscircuit, Intel Extreme Masters. De har et stopp i så å si hvert kontinent, det eneste plassen de ikke reiser til Afrika. Reiser alle andre kontinenter, og selvfølgelig ikke Antarktika og så videre, men... her er det sånn cirka 30 000 mennesker som sitter og ser på en dataspillturnering live, som i publikum. Og da har du allerede større enn
det som vanligvis skjer på, i Norge på konserter og så videre. I tillegg så er det jo snakk om millioner av folk som sitter og ser på det hjemme. Dette bildet er 2 eller 3 år gammelt, og de har hatt det samme stoppet hvert år siden. Så er det også et bilde fra Nation Wars, jeg visste ikke at han skulle vise den filmen. Men her også ser dere cirka hvor mange som kommer for å se på oss i Paris. Der er, dette er jo ikke bare de eneste plassene. Der er så å si svære e-sportsturneringer nå hver uke i forskjellige spill. Vi har på en måte gått fra å fylle ut sånn litt mindre auditorium enn dette, med kanskje en 40-50 stykk som kommer og ser på, til at der er, og de kom selvfølgelig gratis, kanskje de fikk litt mat og sånn for å komme i tillegg. Nå så betaler folk veldig dyrt for å komme og se på, i tillegg at de reiser for å komme. Så det bør gi en indikator på hvor stort e-sport faktisk er. Om ikke det gjør det, så har jeg vist et par bilder her av premiepengene. Helt ned til høyre så er det en norsk turnering som jeg vant. 25 000 kroner. I det store så er det veldig lite penger i forhold til sånn som BlizzCon for 2 år siden, som SOS vant. Da fikk han med seg 100 000 dollar. Og så er det premiepengene fra The International, Dota 2, i fjor. Selvfølgelig så vant de i år, de som vant i år vant mye, mye mer enn det. Jeg tror de vant 7 eller 8 millioner eller noe. Så det er folk som har blitt dollarmillionærer kun fra et lite dataspill. Min historie med e-sport, den startet kanskje når jeg var 14-15 år, jeg husker ikke helt eksakt. Men jeg spilte et spill som heter Warcraft 3 med masse kompiser. Jeg hadde ikke som noe mål for å spille det mye, men mange av kompisene mine har et høyt, har et stort konkurranseinstinkt, så vi syntes alltid var kjekt å spille mot hverandre. Og så var det jo selvfølgelig, vi hadde masse LAN når vi var på den alderen. Og da var det jo alltid om å være best i Warcraft 3, for det var det store på den tiden. Det er også et RTS-spill, som er strategispill. Det går litt senere enn det StarCraft 2 gjør. Men samtidig, det er veldig vanskelig å bli god. Og det er helt umulig å spille et perfekt spill. Så du kan alltid forbedre deg. Helt med en tilfeldighet så oppdaget jeg at det fantes profesjonelle spillere. I det spillet så var det kanaler som ble automatisk gikk inn på, sånn norske kanaler. Der kunne chatte med folk. Og da var det noen som satt og skrev om at det var en eller annen stor kamp som pågikk med en norsk fyr. Alle derene visste hvem han var, så jeg googlet litt, fant ut hvem det var. Fant ut at han var en av de beste i verden. Det er sikkert ingen som hørte om han. Han heter Olav Unnheim. Jeg vet ikke om det er noen som hørte om han. Har du? Ja, så det. Altså, han var, som jeg sa, en av de beste i verden. Ingen som prøvde seg om seg om han. Han vant BlizzCon, den turneringen som jeg viste 100 000 dollars premiepengen fra. Bare i Warcraft 3, da vant han kanskje 30 000 dollar. Ingen norsk medier nå som prøvde seg om han. Dessverre på den tiden så Warcraft 3 og e-sportbølgen hadde ikke kommet skikkelig i gang enda. Etter hvert så fant jeg ut at det var kjekt å konkurrere til spillet, så jeg reiste rundt på et par norske LAN. The Gathering, som er i Hamar, The Convention i Kristiansund, og Sørland og litt sånne ting. Så reiste jeg litt rundt, ble litt god. Etter hvert så ble jeg en av de bedre norske spillerne, så jeg tjente et par tusen kroner hver gang jeg reiste på et LAN. Høydepunktet for meg var at jeg til slutt klarte å kvalifisere meg til en turnering i Sør-Korea. Jeg fikk reise, hotell, mat, alt dette. Og så da fikk jeg i tillegg reise med han som på en måte var mitt store idol i spillet. Så det var, gjorde det enda kjekkere. Dessverre så gjorde jeg ikke så bra i den turneringen. Jeg møtte en kinesisk spiller første runde, og ble rett og slett eid. Etter hvert så så kom StarCraft 2 ut, eller StarCraft 2 ble annonsert, og da begynte det Warcraft 3-spillet litt å dø ut. Folk på en måte, av de som var profesjonelle spillere Warcraft 3, de begynte å ta seg pauser, for de visste at nå kom det noe stort å skje, og så etter hvert når de fikk lov til å teste spillet, så skulle de satsa skikkelig hardt på det. Så
Så da døde vår kategorisen ut, og når det ikke var mulig å konkurrere mot de beste lenger, så mistet jeg jo ikke interessen for det. Jeg hadde aldri som intensjon egentlig å spille StarCraft 2. Planen min var å flytte til Australia for å studere økonomi, og det gjorde jeg. Etter hvert så begynte jeg å kjede meg litt, så jeg begynte å spille det. Så hadde jeg jo en del forkunnskaper for å på en måte... Jeg visste hvordan jeg skulle bli like god som jeg var i kvart 3. Og det tok meg ikke lang tid for å komme på et likt nivå. Jeg brukte kanskje en måned på det, på å komme på et sammenlignbart nivå som jeg var i kvart 3. Da fant jeg ut at jeg hadde litt lyst til å konkurrere igjen. Og så jeg brukte StarCraft 2 som en måte på å bli kjent med andre folk, andre typer mennesker i Australia. Så jeg reiste litt rundt på turneringer i Melbourne, der jeg bodde. Og ble kjent med masse kule mennesker som jeg fremdeles har kontakt med. Og da fikk jeg litt andre typer folk enn på en måte kun de internasjonale studentene på det universitetet jeg gikk på. Da fikk jeg liksom skikkelig folk fra Melbourne. Og fikk på en måte oppleve byen på litt andre måter. Ikke bare gjøre turistting og sånne ting. Så jeg, som jeg sa, deltok på lokale turneringer, og så begynte jeg, fikk jeg et lag, en liten sponsor i StarCraft, så jeg fikk reise rundt på andre turneringer i andre byer, som jeg var innom Sydney, Gold Coast, Brisbane og et par byer til. Etter hvert så skjedde et par ting. Jeg valgte litt feil på økonomistudiet, så jeg tok noe som var alt for hardt for den innsatsen som jeg var villig til å legge ned. Så jeg mistet litt interessen i universitetet, og så samtidig kvalifiserte jeg meg til en stor turnering i Sverige, der jeg fikk gratis reise, hotell og så videre. Ja, det er litt mer om StarCraft. Så det som skjedde var at jeg tok den sjansen på å dra på den turneringen. Det var mens jeg enda hadde ferie på universitetet. Og så, ja, jeg skal forklare litt mer om det senere. Men nå har jeg lyst til å forklare litt om StarCraft 2. Da alle så her hvordan det så ut. Det ser kanskje litt avansert ut for folk, til og med kanskje for de som spiller mye spill. Men som jeg sa, så er StarCraft 2 og Warcraft 3 et real-time strategy-spill. Det vil si at det er i motsatt til et turn-based. Vi sitter ikke og venter på noe. Vi skal gjøre så mye som mulig, på kortest mulig tid. Og ting skal være effektivt, og ting skal være så nær perfekt som overhovedet mulig. Selve spillet handler om å utmanøvrere motstanderen og få han til å si «Jeg er greit, jeg har tapt». Du kan også dreve bygningen hans, og da er også spillet avsluttet. Du samler inn ressurser og lager en hær. For å gjøre det enda enklere, så kan jeg si at alle tenker seg et tungt sjakkbrett. Der du kun har kanskje 5 bønder. De bøndene samler inn ressurser, for nå har vi lagt ressurser selv i selve sjakken. Der er 2 forskjellige ressurser. Der er mineraler og gass. Der har du en slags trade-off. Du må på en måte vite hva er planen din for hele spillet. Hva skal jeg gjøre? Hvor mye mineraler skal jeg samle? Hvor mye gass skal jeg samle? Sånne ting er ganske viktige. Og så er det mikro og makro. Makro er i StarCraft 2 selve økonomiaspektet av spillet. Og det er samlet ressurser og lager den her. Mikro er å utmanøvrere motstanderen. Når du da begynner å få litt produksjon i gang og så videre, så kan du da for eksempel produsere, da ser jeg på sjakkbrett igjen, hester, dronning, konge, løpere. I sjakk så får du jo kun lov å gjøre én ting om gangen. Tenk deg hvis du har lov å gjøre så mye som overhovedet mulig på en gang, inkludert dytte alle brikkene mot motstanderen. Det er på en måte StarCraft 2. Men det er fremdeles for enklet. For når du kommer topp nivå, så har du masse baser. Og du har ikke bare én her, du har mange små herrer. Du deler opp herrene for å prøve å utmanøvrere motstanderen. Om du skal ta en stor kamp, eller bare sitte og pirke i økonomien hans. Masse strategier. Så du kan tenke deg at du kanskje har en 3-4 sjakkbrett. Der ting skal bli styrt på så likt nær som perfekt som overhovedet mulig. Og igjen så er det makro, mikro. Hva vil du bruke tiden din på? Skal du ha god økonomi?
Eller skal du sitte og prøve å konsentrere deg på en og en ting, at den blir styrt perfekt? I StarCraft 2, som en profesjonell spiller, så er det vanvittig viktig å kunne analysere ditt eget spill og motstanderens spill. Som sånn vanlig ting, før turneringer, hvis jeg vet hvem motstanderen min er, så er det første jeg gjør, var å se hva informasjon ute er det om mitt spill. Hva har jeg gjort i de siste som har på en måte blitt vist i turneringer og sånn. For han kommer til å gjøre akkurat det samme, og han kan finne svakheter som jeg kanskje ikke er klar over. Så vil jeg se på hans spill, analysere det. Og så i tillegg så er det et slags metagame. Hva er det de beste spillerne i verden holder på med? Hva gjør de akkurat nå? Er det mulighet for å utvikle det metagamet? Så det er masse sånn analytiske valg du i tillegg må ta. Vil jeg forberede meg for kart på kart? Eller vil jeg bare forberede meg på alt mulig og ta det som det kommer? Og det er jo også en av de kjekkeste tingene med å konkurrere i StarCraft 2. Det er ikke bare selve spillingen. Du kan også, en litt dårligere spiller kan slå en bedre spiller med smarte taktiske valg. Det er ikke bare kontroll og de andre aspektene som har noe å si. Så da er det jo også sånn at hvis du for eksempel møter en litt dårligere spiller, vil du da spille passivt og defensivt, prøve å finne ut hva skal du gjøre, eller skal du bare ta det som en vanlig kamp. Så det er ufattelig mange valg som du gjør både før kampen starter, mens kampen pågår, etter kampen, før neste kamp igjen. Og det er på en måte min fascinasjon med strategispill. Etter hvert så ble jeg en fulltidsspiller. Jeg reiste aldri tilbake til Australia igjen etter jeg var på den turneringen i Sverige. Da reiste jeg heller tilbake til Norge og var hjemme hos foreldrene mine et par uker. Jeg tenkte at jeg skulle gi meg selv 6 måneder på å bli så god som overhovedet mulig, og målet mitt var topp 4 i en internasjonal turnering. Da signerte jeg også proffkontrakt med et lag, som gjorde det lettere for meg å reise på turneringer rundt omkring i Europa. Etter hvert, jeg bør jo også nevne at foreldrene mine syntes ikke dette var veldig kjekt eller smart. Så jeg flyttet til Polen for å bo i et gaminghus som laget mitt betalte for. I det huset så var det 10 andre spillere. Noen av oss var profesjonelle, og så var det et par som hadde som mål for å bli profesjonelle. Etter en måned å ha bodd der, så kom jeg på 3. plass på en av de største turneringene innen StarCraft. I en turnering som heter DreamHack, som var i Valencia. Og da følte jeg at nå kommer ting til å gå bra. Her er et lite bilde av hvordan det så ut. Det var et svært, svært hus. Nesten en liten villa. Det var 7 eller 8 soverom. Det var sauna, lite gym, svær kinosal, og så videre. Vi alle betalte 2000 kroner hver nå i måneden. Da var det inkludert mat. Og i tillegg til at vi ble kjørt til flyplassen og hentet oss sånn, når vi skulle ut på turneringen. Etter det så flyttet jeg til Tyskland. Og det er Tyskland der det har skjedd mest i Europa. Tyskland og Sverige, egentlig. Men det var mye flere muligheter for meg å bo der. Det var billigere, og så var det mye lettere å reise. Jeg bodde i en by som heter Krefeld, og den var en halvtime fra Düsseldorf. Og Düsseldorf er en av de største flyplassene i Tyskland. Da fikk jeg mulighet til å være med og kommentere litt, for det er et svært selskap som også er like nær der jeg bodde, som heter ESL. Og der fikk jeg mulighet til å jobbe litt som kommentator. Jeg fikk også være med og jobbe på en del spill- og IT-messer rundt omkring i Tyskland. CeBIT, Gamescom, hvis noen vet om de. Og så fikk jeg enda et tilbud fra et av verdens største lag innen e-sport, som heter Dignitas, som gjorde at jeg fikk mulighet til å reise på turneringer enda lenger vekk enn Europa. Så da var jeg blant annet på en turnering i Singapore, jeg var på en turnering i Thailand, og da gjorde det at jeg fikk litt mer lønn, litt mer publisitet, gjorde at det var lettere for meg å bli invitert på turneringer og sånne ting. I Tyskland så
Så bodde jeg der cirka et år. Etter hvert så flyttet jeg hjem igjen. Og interessen begynte litt å falle, samtidig som resultatene mine gikk bare dårligere og dårligere. Så jeg flyttet inn med et par kompiser fra Stavanger oppe her, og så ga jeg meg selv en 6 måneders periode på å bli så god som overhovedet mulig. Jeg prøvde å komme opp på et godt nivå, kom opp på et veldig godt nivå, og...